Nei! Ok, greit. Jeg kan dere bare klippe, egentlig? På... Ja, jeg kan klippe det. Ja, greit. En, to, tre. Hallo, YouTube. Dette her er Video Games Norway, og i dag skal vi spille på en helt ny serie. Og vi har med oss fem andre, og de kan få presentere dette. Fire. Så... Ja, fire andre. De er fem stykker. Så... Ondskap, eller, ja, hvem av dere kan starte å presentere? Ja, jeg kan starte. Jeg heter Øystein Fosse, og kanalen min heter Fossfly. Ja, og det er link kommer i description. Oi, er det meg? Ja, ok, mitt navn er Damien Hode, Tommy, og på YouTube heter jeg Tjukempi. Ja, og så har vi... Barfar Aka Ole. Og så har vi Chris. Chris er... You can be my star! Hallo? Ok, men... Oi, det ble bare... Ja, men i hvert fall målet, eller det vi skal gjøre i denne serien, er at vi skal lage en... ja, en by. Kan du si? Ja, så... Let's do this! Må vi sjekke ut Skype? Au! Nei! Du må ikke ødelegge. Ok, så da har vi startet. Akka Rakkebyen opplegg a la Ting Tang. No hate, altså. Ok, men vi startet den på 56. Bare så, by the way. Faen, jeg glemte det. Jeg skal ta tida, ja. Ja, greit. Da vet vi hvor vi skal bo, eller? Jeg skal bo et sted, og jeg skal bygge en dass. Nei, ikke da. Forresten, ondskap. Ja? Du kan lage dass. Ja. Han har noen nubber skin. Jeg har bare fjesene. Ja, og genseren. Nei. Du har endret en farve på den. Ok, greit. Men skal vi bo i denne nydelige engen her? Ja, selvfølgelig. Greit, jeg orker ikke. Det ligger et crafting table her, så jeg bare tar det, jeg. Nei! Ok, greit, du skal få det. Nei, jeg trenger food, jeg. Nei, jeg slår meg. Jeg skal bare... Kan jeg låne litt til? Oh my god. Mitt. Greit. Nei, i hvert fall hvem som ikke skal bli stemt for som president. Jeg skal være politi, ok? Jeg skal være syke, mann. Konge, herregud. Hallo, jeg skal være sånn kul fyr. Statsminister. Nei, jeg skal være sånn kul fyr. Jeg skal være statsministeren, ikke kul, eller hva? Ikke hvis du er Jens Stoltenberg, du snakker sånn. Hello, my name is Jens Stoltenberg, jeg kommer from... My name is Jens. My name is... Men, i hvert fall, folkens, som dere ser, så er det ikke noe titel på... Eller vi har ikke funnet en titel eller hva denne serien skal hette, så kommenter gjerne i beskrivelsen. I beskrivelsen, i comment, hva dere vil at serien skal kalles. Nå skal jeg gå og finne meg et sted å bo. Jeg har funnet meg et sted. Vi må prøve ikke å bo alt for langt unna hverandre, da. Ja. Hallo, jeg bor her nede på Strandå. Men jeg bor der. Men skal du tilfeldigvis ha tre hus? Jeg? Ja. Kanskje. Jeg skal bruke sånn 30 episoder på å lage meg et hus. Ah, så var Nav. Så sa Lacho. Nei, ikke Lacho. Nav. Ruben. Ja, men Lacho bruker. Har ikke ferdig huset i denne. Nav, han har ikke vært med overalt, da. Han har bare vært med i 9 episoder. Men slutt å snakke om den byen. Nå snakker vi om denne. Ja, jeg er enig. For denne er faktisk gøy. Kommenter navn! Hvor er dere? Jeg sitter her bare for å se hva. Ja, vil du komme til meg og se? Jeg hogger wood. Det er veldig gøy. Jeg hogger wood. Skal jeg lage meg et hus? Jeg hogger wood! Fylt et hvite trær. Ikke for å være rasist, men det er kun hvite trær. Som dere sikkert vil se på videoen min. Nei, jeg har også wood, jeg. Ja, men akkurat der er jeg da. Åja, det var nesten kun sånn hvite trær. Ok, men jeg er i hvert fall... fått meg en seng nå snart. Åja, jeg har bare fått en wool.
jeg har liksom fått kull og sånt. Det er det jeg har begynt å mine. Jeg skal lage mitt hus. Jeg vet i hvert fall hvor jeg skal ha mitt. Jeg skal ha mitt ved fjellkanten når jeg er borte. Jeg er ikke sikker hvem det er som er... Hvis det står et crafting table der, så er det jeg som bor her. Så er det du som har ved stranda, Dami? Nei. Hæ? Nei, Chris. Ok, jeg har rett på fjellet her. Jeg er på et sånn lite fjell. Åja, genialt er det her med stranden. Ja. Ja. Skulle vi bo nær hverandre? Du, Dami, du kan jo bo på den øya der. Ja, ja, men jeg tenkte jeg fulgte den øya. Han passer jo til deg, så kan man ha bru og alt. Mm. Men jeg... Bare ikke bo i langt ifra hverandre. Jeg bor bare litt nøy. Nei, men vi kan lage sotra, jeg jo. Nei. Jeg bruer jo. Jeg vet. Den er litt større enn denne lille øyne her. Ja, men vi kan si at det er så stort da. Ja, vi kan kalle det sotra. Jeg har tid til vann. Grattis. Dere som ser på meg, jeg bare sier sorry hvis det lagger noen ganger, men... Skal prøve å få det vekk i neste episode. Men det er ikke sånn. Er det noen som ikke recorder oss forresten? Jeg gjør ikke. Jeg spurte hvem som ikke recorder. Jeg recorder. Men. Da er vi her. Jeg bare bygger meg et hus der vi startet, jeg. Oppå fjellet? Ja. Jeg skal ha den fine huset mitt. Det er jo kjedelig å være bubekjære. Hvis dere ser et kjempestort dirt hus, kan det hende at det er krysset hus. Du, jeg skal bygge wood hus. Og jeg skal kanskje prioritere å bygge meg et snikkerbue eller noe sånt. Nei. Stekker. Jeg liker at det er masse fine planter her. Jeg hater at det er nesten ingen fine trær her. Jeg har kun det der hvite trær. Ikke for å være rasistisk. Men det er kun nesten det jeg har. Ja, men det er jo bare et stykke trær. Ja, det er ikke noe styggeste tre er så fint. Det er jo mye finere enn junge. Ja, men åpne er finest. Ja. Digga, sier jeg. Nå skal jeg bli digg med litt... Nå er det vanskelig lenge siden jeg har hatt en ordentlig survival-serie. Ja. Men... han skal bo der oppe. Jeg tenkte jeg bor opp der. Ok. Jeg lagde sånn to survival games, og så har folk vært inn på PC-en min, og så har de sprengt opp hele dritet. Så når jeg har lagt en episode, så sprenger de opp hele dritet. Ja, men nå må du backup det. Åja, folkens, vi skal også prøve å ha sånn, i hvert fall vi som recorder, skal i hvert fall prøve å recorde hver gang vi er på serveren. Ja, vi kommer sikkert til å spille litt off-camera, sånn, hvis vi skal bare bygge litt på huset eller noe sånt som ikke blir så gøy for dere. Ja. Eller bare mine. Mine, liksom. Ja, eller sånn hvis vi skal bygge en mur eller et eller annet. Har vi lov å ta timeset det, eller? Ja. Ikke hele tiden da, men nå på starten. Ja. Åh, masse sugar. For det er så dumt at vi dør med en gang, liksom. Jeg vet det. Vi kom jo akkurat til verden. Vi kom akkurat til denne beautiful verden. Oh my god, jeg vil heller ha oak og sånn egentlig. Ja, jeg skal gå og se om jeg finner ikke sånn villager by, det er det eneste. Jeg har jo sandverden bak meg. Jeg tror jeg tar bro ned... Du kan ta bro opp til meg, liksom. Ja, men det kommer til å bli litt sånn rar bro. Jeg tror jeg vet hvor ondskap bor. Jeg har liksom bygget hus, jeg. Ja, da bygget jeg... Jeg har startet bygget hus. Jeg er i sandverden. Jeg skal bygge meg i sand... Hvem er som skal bygge hus? Hvem er Norbert? Det er meg. Nei. Kan du bygge deg hus der du har? Ja, jeg skal bygge ved fjellkanten. Nå dør jeg snart. Jeg trenger mat. Nobody care. Jeg må ned og ha litt sand. Du dør ikke av sult, altså. Jeg får vel bare bruke litt av dette for... det dårlige treet her. Ikke sånn er ordet i denne byen, vet du. Du vil bruke ikke sånne kjellsord. Neida. Bannefri by. Jeg sa bare... Ja, det er lov å drømme, Ståle. Åja, du er jo kjent for den banningen din, du. Du kjenner ikke meg, skal jeg si da. Jo da. For jeg har sett deg på Facebook. Nemlig, da. Jeg har ikke sett deg på Facebook, så. Jeg har sett deg på TV. Jeg har sett deg på... Det kan faktisk hende du har gjort, for det har vært på TV, Ståle. Ja, faktisk.
husker jeg også. Vet du hvorfor? Jeg var det når jeg var 7 år. Grattis. Vet du hva? Jeg... Hva var det det? Gutt voldtatt i... Jeg vet. Ja. Du, der er en gutt. Dette er en guttsby, med da. Ja, det var jo faktisk noen måte. Oi, men... Emma Oakwood. Jeg vil ikke sånn kjedelig hvitwood. Jeg kommer med bort til... Nordbart. Bak huset mitt, og så lenger bortover, mot den veien jeg skal dø, der er det litt sånn Oakwood og sånt. Hun skal opp, jeg låne crafting table litt. Nei! Jeg skal ikke ta det, jeg skal bare crafte noe i det. Du kan lage det. Jeg har kommet lengst på huset og sånt. Jeg har laget tak og sånt, jeg. Åja, da har du kommet lengst. Eller nesten, jeg har startet å lage tak da. Hvem er det som er her? Hvem er det som er her? Ja, jeg tror... Åh, det er du som bor her. Jeg skulle bare sikre du hadde... Du, jeg har litt innflytningspassang. Hvor er hulest der du bor? Åh, takk. Du tok den fra min kjest. Nei, jeg fatt den. Ja, men hvor er det du bor, du? Jeg? Nei, han andre. Ole. Ole. Ja, Ole. Det var meg du var ved, jo. Eller, nei. Hvem var det som var med meg? Jeg. Meg. Unnskyld, men jeg er forvirret. Jeg bor oppe på en fjellkant, alt oppsett. Åh, shit, jeg er ikke ferdig. Jeg må låne crafting til igjen. Jeg skal ikke bruke... Du kan låne mitt. Ja, men jeg går ikke helt over havet, bort over de, for å låne crafting til igjen. Hvem er det som bor der? Hvem som blir så sjukt fint hus oppe der? Hvor er oppå der? Rett over Nordbart. Hvor er Nordbart? Nei, da var det faen meg ikke fint, eller? Nei, pass. Jeg roter meg allerede bort her. Hva roter du i? Og hvem er det som bor oppe på fjellkanten der vi startet igjen? Det er meg. Er det så fint? Jeg er litt spørs hvor... Er det så fint? Der du... Bor dere helt bort på der? Hvor bor du det? Jeg bor... Han bor oppe i skogen. Han er jo sånn gammel fjell. Ja, jeg kan se han. Vi bor sånn her rett på sin hånd. Fint da, da har jeg senteren liksom. Siden jeg skal være politi liksom, så må jeg bo midt i byen. Ja, du må lage deg en litt sånn obsidian kjøler. Ja, men jeg må liksom få litt ting først da. Ja. Det her er til og med bedre. Det her er bedre enn den serien som hadde tidligere da, så du kjente rare ting. Ja. Den trenger vi ikke å snakke om. Det er nærmest ikke. Jeg laster opp en video av det nå, men liksom... Ja, folk kan se det da. Kan vi ikke lage cobblestonehus? Nordbart. Det eneste jeg kan se er mitt tre. Jeg trenger oak. Hvis du går bak huset mitt, så er det masse oakwood der. Det er bak eller foran, jeg vet jo hvem. Det er fra, fram, der som døren min er også fram. Der du var på vei i sted. Men nå tar jeg liksom noen av de da. Jeg kommer mest sannsynlig til å speede opp alle de gåringene. Jeg går fremover, så crouching. Opp til 8 minutter. Får du vinn? Det har gått 8 minutter. Nei, det er... 11, faktisk. Åh, creeper eksploderer ikke ting. Ok, nei, det var ikke det. Inngangen din. Åh, jeg ser det! Ok, jeg skal ikke gå sånn. 7 min igjen. Ja. Og da skruer vi av serveren, og du som eieren skruer den ikke på igjen uten at vi har snakket sånn. Nope. Vi kan jo spille inn litt flere videoer i dag da. Ja, jeg tenkte på det. Kanskje jeg skal ta flere episoder. Men det er liksom hvis noen av oss ikke kan. Ok, men jeg må kanskje redigere bare den ferdige sånn at jeg har ferdig til oppløsning. Ja, det må kanskje, ja. Altså, jeg skal spille mange episoder da, så kan du redigere alle sammen. Jo, men jeg må bare stoppe han, sånn at jeg vet hvor tid han starter sånn. Åh, så må det være sånne hoppeplasser. Har de bare hvite til deg? Ja, vet det, sant? Ikke si hvor de er Oakwood. Oh my god, skal vi se. Nei, det er litt for, hvis du ser fra inngangsdørene hennes, så går det rett frem. Ser du det, langt vekk. Er det noen som har litt mat, eller? Jeg har bare litt... Ja, jeg trenger mat selv. Jeg har en steak, som jeg fikk fra forstarten. Jep, det var på grunn av vi sulta. Vi sulta? Ok.
Vi sulter. Ja, tenk. Så fort jeg får iron skal jeg lage meg bøtte, og så skal jeg lage meg farm. Det tenker jeg å gå på. Ja, du, jeg har jo vatten rett opp muset, vet jeg. Jeg lager sånn dritfint hus, jeg. Ja, dritfint hus, ja. Jeg foretrykker kjempepen. Der er Ståle, ja. Ståle, hva er det du gjør? Er det der borte, det er oak? Ja, nå kan jeg løpe, da. Yippie! Hei, Ståle. Recordingen min har vært i 15. Å, nei, stemmer det bare litt. Jeg bor oppe på fjellet her, jeg, Ståle. Lille fjellet bak deg. Men ja, folkens, det kan også være at de kanskje tre første episodene blir litt rotete. Fordi da trenger vi liksom å finne ting. Ja. Eller kanskje, hva sier de fem første? Fem første blir litt mye, da. Du kan ikke filme så. Du kan ikke finne på navnene nå. Det er dumt å filme for mange uten at vi har noen navn. Ja, ok, men dere under må skrive navn for spørsmål. Eller forslag. Skriv, bare finn på et eller annet. Og så skal vi ta avstemming på det neste video. Ja. Nei, ikke neste, for vi spiller jo kanskje den inn nå. Ja, vi tar den i løpet av... Når folk skal kommentere. Yes. Her var det en ravine, ja. Skal vi ta femte episoden? Kommer navnet? Ja. Og dere, folkens, dere kan bare ta oss og kommentere... ting vi skal gjøre. Dere kan kommentere flere ting, også på navn, tenkte jeg på. Så i løpet av kanskje, jeg vet ikke om femte eller tredje eller fjerde episode, så tar vi i gruppe her avstemming av det navnet dere har skrevet. Og ikke det prioriterer jo snart å flytte. Ja, her var jo fantastisk plass. Ingen hvite trær. Ingen hvite trær. Det er alt for mange hvite trær. Ja, men kjære seg jeg da. Vi kan jo bare få laget oss en flinten stil da. Og så... Nei, dere mini-zombie. Det er ikke lov med tepe. Det er mindre man dør da. Det er mindre man dør i sluttliten. Før man har fått seng, så er det mindre man dør. Ja, helt til man får seng. For da spåner du huset ditt. Nei, skal vi ha med tepe? Det er bare hvis du dør, fordi vi er såpass langt ifra spån. Ja. Ja, men nå når det blir natt, så lager alle hver sin seng. Ja, jeg har nattseng. Digg. Men jeg må manne litt sånne stone, eller skal jeg ta... Det var snasen tus til deg, jeg. Hvem? Ondskap. Takk. Nei! Første som ser, er at han dør. Første er døden i byen. Nei, jeg skal ikke... Det var den dårligste spilleren, så det går bra. Nei, ikke vær sånn. Det var jo bare tull. Politiet tar deg, da. Det krever rettsak. Du får ikke helbredelses-ting. Og dagene begynner å bli natt. Ja. Ja, jeg må først lage det taket jeg har. Hvem sa time set day? Det var meg. Jeg kan ta det tilbake. Neida, vi bare venter til neste natt. Det er 2 minutter igjen. Hva skal jeg lage? Jeg måtte. Ja, da lager vi i hvert fall en seng. Ja, jeg prøver å finne ull, ja. Det er jo ikke så lett å finne her. Ja, du, ved huset mitt så er det mye ull. Ok, hva var det som... Jeg hører en sav, men jeg vet ikke hvordan det er. Nei, og så angriper jeg en spider, sant? Ja, oh, just det. Men... Ja, bare... Hva da? Ja, ull til salgs, en dia. En dia. Du, vær litt mindre Dennis, da. Ja, ah, kunne du kjøpt en god dia? Jeg har... Nei, fa! En ull for en dia. En dør for satt dia. Åh, ettertalt liv igjen. 2 string, 50 dia. 50 dia. Nå blir det litt voldsomt det. Kanskje vi skal la... En stone pickaxe for 50 diamonds. Nei, det er heller ikke det heter dia der da. Så nå har jeg fått seng. Men uansett, dere som ser på min kanal, tusen takk for at dere så denne videoen. Og trykk gjerne på like,
kommenter og abonner hvis du ikke har gjort det enda. Og husk å skrive forslag til navn hvis du vil det. Så ses vi i neste episode. Ha det bra! Ha det bra!